Og årets mål er skåra av Fredrik Nordkvelde! Det er jo mål vi helst vil se. Nydelige mål, og det flotteste av det flotte i år, kåret av deg som ser på TV 2 på søndagskvelden, blir laget av en kar her fra nabolaget, faktisk. Fredrik Nordkvelde fra Strømsgodset. Takk. Først vil jeg takke alle som har stemt. Det har blitt skåret mange fine mål i år, og det er selvfølgelig utrolig gøy å vinne. Så vil jeg også gi en takk til Strømsgodset, som i fjor hentet meg fra 2. divisjonsspill i Porsche, og har gitt meg mulighet til å spille tippeliga. Og så ønsker jeg alle en fortsatt fin kveld. Takk. Gratulerer, Fredrik, med den flotte statuetten og det fine målet. Takk for det. Det var folk som så på som syntes du skulle ha det fineste målet. Ja, det var det som var gøy, at det ble stemt fram. Her ser dere på denne finnen her. Det var ditt eneste mål der, i tippeligaen i år. Ja, sant det. Og det er jo ikke dumt når du skal score ett mål at det blir det beste. Nei, det er jo ekstra gøy at det ble det fineste dag. Og du er, etter det jeg har hørt, en kløpper på PlayStation. Ja, jeg spiller en del. Hva vil en del si? Nei, det blir noen få timer daglig. Ja, bare noen få timer daglig. Og det er der du fant denne oppskriften? Ja, jeg har jo selvfølgelig skåret noen få sånne mål på PlayStation, ja. Og planen, hva er planen din for neste år da? Ja, på to mål, eller? Ja, gjerne flere. Ja, det blir her i, du blir her i Drammen og spiller for Strømsgodset. Ja, det blir han. Ja. Mine damer og herrer, her er statuen, der er mannen, det fineste målet.